Hei, alle sammen. I dag så vil jeg vise deg hvordan du kan lage ditt eget universitet uten å ha en sånn tilleggspakke. For det fullt mulig med mods å få dratt på et universitet. Så det vi da gjør at da går vi inn på modsims.info, og så går vi da her, så står det da search, trykker vi på den, og så skriver vi da inn college, og trykker da på go. Da vil vi få en god del valg nedover her, så da kan vi velge å filtrere på de ulike pakkene her. Jeg velger da å filtrere på The Sims 4, så får jeg ikke da opp de andre pakkene der. Og da går vi da ned hit nå, og da finner vi da Get a College her. Jeg legger til linken til den under her. Så da leser vi, som sagt, altså jeg har testet ut den her allerede, så jeg vet hvordan jeg gjør det, men alltid les hvordan du gjør ting før du laster med noe nytt. Så her det da tre forskjellige filer. Så den vi da velger Non Turbo Careers, hvis du ikke har de turbo-karrierene. Jeg har ikke de, så derfor så laster jeg da ned den. Så åpner du da opp den. Det gjør vi da å pakke ut alle. Det enkelte pakker som trenger enten da WinRAR eller 7-Zip. Den her trenger ikke det, derfor så har ikke jeg da brukt den der. Så da tar du bare og kopierer ut den, går inn på dokumenter og inn på Electronic Arts, Sims 4 og Mods. Og så legger du da den inn i den mappa der. Du vil da se at inne der så det da en zippa-mappe. Den skal flytte til å være der. Du skal ikke gjøre noen ting mer med det her. Så da det da viktig å gå inn i spillet. Og så det du da må huske på at du godkjenner skript i spillet, for ellers vil ikke det her fungere. Så når du da åpner opp spillet nå, hvis du da har godkjent CC og mods i spillet ditt, pluss script, så vil du da se at den står under her, University Mods Script. Hvis den ikke gjør det, så må du gå inn på spillinnstillinger, og så annet, og huke av både den og den. Da vil du få det til. Og det hvis den her for eksempel ikke aktivert, så må du da restarte spillet etterpå. Jeg har laget en college som du kan laste ned i mitt galleri. Da går du da inn på brukernavnet mitt, som SCassieYT. Og hvis vi da kan få opp innholdet mitt her nå i dag, det litt treigt det nye galleriet her, så vil du da se Symtopia College. Det kan du da laste ned, og den den på en 50x40 tomt. Da velger å bruke det universitetet som jeg har laget, så setter du da på en tomt som stor nok for den. Jeg har bygget min i NewQuest på en av de nederste tomtene her. Den da 50x40, men det du da må huske på at i den pakka som vi lastet ned, altså den modden som vi skal bruke, da må vi da gå inn på innhold, og så filtrer gjenstander der. Bare trykk på den, så trykker du på innhold og spesialinnhold. Da vil du finne de CC-ene og modsene dine enklere enn om du skal begynne å lete etter deg selv. Så da tar du ut da det podiumet her. Du må da ha ett av de i klasserommene for at det her skal fungere. Så jeg har bare satt inn noen podium fra liv i byen. Så det bare å bytte ut de her. Så da setter vi da inn noen podiumer her og der. Da setter jeg inn en i. For det tre ulike klasser som du kan ha i det her. Så der så setter jeg da bare inn da tre stykker. Du har også noen sånne skolebøker som du da kan legge til her og der. Men det er ikke noe must å ha det på skolen. Podiumet må du ha. Så da går jeg da inn og finner min sim. Når du da kommer inn der hvor simen din så trykker du da på telefonen og finn en jobb.
Da vil du se at du har fått opp tre nye ting her. Du har fått opp Major Fine Arts and Design, Major Music og Major Physical Education. Jeg bare viser frem en av de her, så da tar vi da Fine Arts and Design. Da velger vi da å godta den. Så når vi da går inn her nå, så ser vi at vi vil få null I timen, fordi vi en student, og de tjener da ingenting. Men at vi da starter I morgen klokka 8. Som du også da ser, så står det da Study Current Topic ikke begynt. Da trenger vi da den boka som jeg viste dere I The College I stad. Går vi igjen på spesialinnhold, tar ut den boka som kom der, den koster veldig mye penger, den koster 2500, bare sånn at dere klar over det. Da trykker vi på den, og så gjør lekser. Og da ser du at det bytter over til akkurat begynt. Når hun ferdig, så vil du da få opp en varsel som det da står Topic Studied. Og at du da har studert emnene dine for I dag. Da det egentlig bare da å vente på at skolen skal begynne, og da det egentlig ikke noe særlig mye mer på meg her å gjøre, annet enn da å måtte vente. Så når du da skal starte på skolen, så vil du da få opp et valg om at klassen starter nå, vil du være med. Og da kan vi da trykke enten send alene eller bli med. Vi kan velge bli med I den tutorialen her, sånn at dere får sett hvordan det fungerer. Den jo på engelsk, så det må dere være forberedt på. Men I alle fall, jeg skal prøve å oversette så best som mulig her. Første dag på universitetet. Velkommen til universitetet. Her vil du få deg nye venner, fiender, lære mer kunnskap og mer. Men det ikke alt. Hvis du kommer deg gjennom universitetet, vil du automatisk bli promotert til level 4 I drømmejobben din. Hvis du feiler derimot, så har du bare tapt masse millioner. Så da må vi da dra, for du må huske å plassere et sted der hvor den skolen Så da reiser vi da dit. Vi kan ikke dra et sted mens den pågår. Da det du må huske å gjøre, som jeg kom på at jeg glemte å gjøre nå, det når du laster ned den skolen, at du må huske å skifte hva slags type bygning det Så derfor må jeg da bare avbryte jobbdagen her nå. Dra tidlig hjem. Jeg vil da få en straff for det, men det var dessverre ingen annen måte som jeg kunne få gjort det her på. Når du da kommer da inn I byggemodus her nå da, så må du da gå inn på tomteinfopanel. Og så må du da endre fra generes, som jeg har satt tomtetyper som, til Fine Art and Design Building, eventuelt det du vil ha. Altså hvis du for eksempel da, du kan jo legge inn flere tomter med det her, og da ha de tre ulike. Men her nå så setter vi da den bare som det vi har utdanning som. Da går vi tilbake og prøver en gang til med å få dra på skolen. Da prøver vi på nytt, og da blir vi da med Simon på skolen. Da vil vi da bli sendt til den riktige tomta, som du da så I stad. Så hvis du da ikke gjør om tomta til den skoletypen som du går på, eller den klassen som du går I, så vil du da bare være hjemme. Men hvis du da endrer om tomtetypa til den klassen du skal ha, så vil du da bli sendt dit. Da vi kommet på skolen, og da det egentlig akkurat samme som når du med simmen din på jobben. Da kommer det andre NPCs, og du vil ha masse oppgaver som du skal gjøre. Og her det en eller annen mått som driver og klikker litt, så jeg må få tatt ut det. Så uansett da, så avslutter jeg her nå, og så håper jeg at du har lært deg hvordan du kan bruke den moden her, og at du vil ha flere sånne videoer. Ha det bra!